Hei sann, folkens. Da er jeg på plass med en ny videoanmeldelse her på forsvingende.com og på YouTube. Jeg skal anmelde plate presentert i Forsvingende på radioen i uke 44 nå i 2023, nemlig en ny plate fra den svenske dansebandduoen Orient. Orient har kommet ut med sitt andre livealbum i disse dager, som heter Live Volume 2. Og Orient er en duo som består av to karer som heter Roland og Lasse, jeg har ikke fått vite etternavnet deres, som kommer fra Blekinge ganske langt sør i Sverige, og har spilt mye rundt i store delta av Sverige, og blant annet vært med på Dansbandsveckan i Malung som eneste svenske duo. I hvert fall den første svenske duoen da, som fikk lov til å spille på Dansbandsveckan i Malung. Der var de med 5 år på rad før pandemien brøt løs. Og de har spilt sammen i ca. 20 år nå, Roland og Lasse i Orient. Og den nye plata, den imponerte meg veldig. Jeg synes det var veldig mye gode låter der, og det er god produksjon i seg selv også. Veldig bra teknisk. De synger bra, og låtmessig så er det veldig mye sterke og gode låter som faller meg godt i øra. Og det er fengende låter og veldig gode melodier, og det er veldig sterkt låtmateriale rett og slett. Så dette er en plate som var bedre enn jeg hadde forventet meg. Nå har jeg hørt og spilt musikk med Orient i Forsvingende tidligere også. Men den førre plate jeg presenterte, den var nok ikke fullt så sterk som denne her, som kommer seg ganske betraktelig siden den førre. Så jeg synes dette er veldig, veldig bra, og jeg skal ikke gi dem toppscore på terningen, men tett oppunder. Jeg skal gi dem en 5 pluss på terningen her i Forsvingende. 5 pluss altså, det har Orient absolutt fortjent. Og stilen til Orient da, det er tradisjonell og mogen dansebandstil, og på nye plater så finner vel hovedsakelig nyskrivende låter, tror jeg. Jeg har ikke hørt omtrent noen av låta før, jeg tror ikke jeg har hørt noen av dem før, så det er veldig fint at de har presentert originalmateriale. Det er en rekke ulike låtskriver som har skrivet dem, og skriver låta 8 år igjen, som har ikke skrivet dem selv. Ikke som jeg vet i hvert fall, så tror jeg ikke de har skrivet noe selv, ikke som har fortalt meg i hvert fall. Jeg har vært i kontakt med Orient, de har fortalt meg litt om seg selv. Så det har jeg sagt nå, det jeg vet om Orient, og denne plata her, den ligger på Spotify, så finn den der. Orient Live Vol 2. Vol 2 står det, så søk opp den hvis du vil høre den, den vil jeg anbefale deg å høre igjennom. For det tror jeg til og med at du også vil bli fornøyd med det du får høre, og kanskje overrasket over at det finnes sånne ubeskrevne blad i Sverige, som er veldig bra og på høyden med de største dansebanene. For dette her det låter like bra som ypperste dansebanene i Sverige. Det er ikke det spor dårligere enn band som har så store navnene som vi kjenner til alle sammen. Så det kan være vel verdt å høre på litt ukjente band fra Sverige, og hvis du kommer over det på Spotify, hvis du ser det er noen ukjente dansebanen som dukker opp, så hør på det, for det kan være veldig, veldig bra. For det er mange til altså litt mindre kjente bander som har laget veldig sterke og gode produksjoner i Sverige, og det er Orient typisk et klart eksempel på. Så ja, det er vel ikke mer å si. Det ble 5 pluss til terningen til Orient. Og Roland og Lasse, de skal virkelig få all honnør fra meg for at man lager en veldig sterk og god plate. Og de sier selv også at denne plate her, den speiler repertoaret til bandet veldig godt. Det er repertoaret de spiller ute til dans. Så Orient, Volume 2, søk den opp på Spotify.